Kevin Vågenes er nå endelig tilbake med seerfavoritten Parterapi. Nå har vi gledet oss meget mye, og nå er det en viss kjendis som har inspirert den til en ny karakter. Se på deg. Hvis dette forholdet skal vare så mye som en dag til, så må han step it up and start taking care of his girl, because right now it seems like you don't give a shit. Hun, Samantha, er inspirert av en karakter, kan vi vel kalle det, i Sophie Elises verden. Fetisha er en veldig fascinerende dame, som jeg synes var veldig gøy å leke med, hvordan hun liksom switcher til sånn helt perfekt amerikansk, og så har hun denne liksom sassy måten å snakke på norsk også. Sitter du her og slenger dritt foran en complete stranger? What kind of boyfriend gjør det? Hun er ikke redd for å gå liksom rett i strupen på folk da. Det er i hvert fall en scene fra Sophie Elises verden, der hun klikker på Joakim, tror jeg. Hvordan? Hva med mine problemer? Vi alle har problemer. Men jeg er der for dine problemer hele tiden. It's always your show. But it's always your show. Ja, det er bare en gullscene. Hva er din liksom drømmeperson å parodiere og få til? Ja, Vegard Harm da. Han er bedre enn man kan skrive. Så jeg har gitt opp. Det blir ingen Vegard i fremtiden, eller? Nei, han er for bra. Han er for fullkommen. Åh, jeg blir rørt. Jeg er litt følsom i dag, så jeg blir nesten full. Nei, må du gi deg. Jeg føler de presser på bare sånn, er du sikker på at du ikke har lyst til å parodere Vegard? Blir det ikke noe Vegard i det hele tatt? Og Kevin er sånn, nei, jeg har sagt det 7000 ganger, jeg gidder ikke å parodere, han er ikke karakter nok. Ja, han elsker deg. Men uansett, Fetisha, så ja! Ikke, men du, vet du hva, jeg dør, Samantha. Ja. Fy faen, så jævlig gøy! Det er, vet du, sånn elsker jeg. Ja. Det er fantastisk, jeg er jo sånn selv. Men hun, den scenen når hun, it's always your show! Your show! Det er deg. Fetisha er fantastisk, og hun er innmari gøy å følge på Instagram. Hun er sint veldig gøy. Og gøy og sassy og moro. Uansett, Kevin Vågenes er legende. Gøy han å se. Han er bare kødder ikke. So talented, so amazing, og jeg skjønner ikke hvorfor ikke han på en måte er med i Modern Family, New Girl, en sånn huge sitcom in LA. I don't understand it. Yeah, of course it is. He needs to go to auditions, he has, but he literally needs to be picked up. Enig.